Hei alle sammen, velkommen til en ny klassial video. Jeg tester ut dekket til Johan Olav Parflow. Han har sendt meg en kommentar der jeg skal bruke kjempe, heks, ritter, eller prins, infernetårn, valkyrie, spydnisser, vanenisser og skjelett, eller skjeletter. Så la oss begynne kampen med en gang egentlig. Litt usikker hvordan det her kommer til å gå, men jeg er spent. Jeg begynner med lykke til, som jeg pleier å gjøre. Vi spiller mot gladiator. Vi har fått prins, skjeletter, spydnisser og vanlige nisser. Så vi prøver å pushe litt på venstre side. Da kommer så klart vår, eller hans kjempe. Jeg tenkte at jeg kjører kjempen min der. Kanskje jeg satt den litt for langt bak. Det så jo som jeg gjorde. Men det er greit. Da kommer så klart skjeletter. Det her er, han kommer til å få ned mitt tårn veldig fort hvis ikke jeg får lagt ut en vakira veldig kjapt. Slik. Bomber tok ned vår vakirien. Eller vår heks heter det, for vi hadde jo heks. Vår vakire lever fortsatt. Jeg tenker at jeg legger ut en infernetårn her. Eller jeg legger den i midten. Slik. Sparer vi opp litt mer poeng. Han har heldigvis ikke klart å få noe slag på mine tårn. Det er jo positivt, faktisk. Litt usikker. Han driver bare tenker på hva jeg legger ut. Der kommer den der. Så hvis vi bare prøver å kjøre heks bak der. Og så venter vi til den der kommer inn. Der. Jeg ser at Valkyrien tar ned kjempen vår. Det er greit. Vi setter ut en Valkyrie der. Kommer han med kjempen. Skal vi se om vi får ned den kjempen så fort som mulig. Han har jo pilebuer eller bueskytt i bakgrunnen. Kjempen vår, kjempe hans tar jo klare å få noe par slag. Bomber, eller bomber, det var jo en bomber der, så ut som det. Legger vi til en kjempe. Skal vi se hva han kommer til å gjøre nå. Jeg tenkte å bare spare opp litt grann poeng. Der setter vi opp vår prins. Kjører vår valkyrie med vår nisser, eller spydnisser. Så jeg fikk ned tårnet. Det er bra. Har vi flaks, så klarer vi å få ned det andre tårnet. Det gjorde vi. Da kan vi ta og rushe midten. Nei, vi klarte ikke andre tårnet. Men vi får ned nå. Han har sannsynligvis gitt opp, fordi han legger ikke ut noe. Klarer vi å få alle tre? Yes, det klarte vi. Veldig, veldig bra runde dette her. Jeg gjorde kanskje litt feil. Men jeg synes at det her funket. Vi fikk en gullkiste. Så det er greit. Så la oss bare trykke på gullkisten. Det tar 8 timer. Ja, det gjør det. Så da gjør vi sånn. Da tenker jeg å prøve nytt dekk. Så da kommer jeg tilbake når jeg har startet opp dekket. Da er jeg tilbake igjen. Og neste dekk jeg skal teste ut kommer fra Linus Solman. Hvis jeg klarer å uttale det riktig, beklager for det. Uansett, han ønsker at jeg skal bruke prins, vilsvinrytter, lakerhorde, minipeka, spydnisser, vannisser og laker og bomber. Jeg er litt usikker hvordan man skal spille med nisser, men la oss bare hoppe rett inn i kampen, så ser vi hvordan denne runden går. Jeg begynner med lykke til, som jeg alltid pleier å gjøre. Vi fikk litt forskjellige kort her. Jeg er litt usikker hva jeg skal begynne med. Jeg tenker at jeg begynner med spydnisser på høyre side. Han kommer så klart med heks på venstre. Så la oss egentlig sette ut vår heks. Nei, jeg vet ikke heks, men vår minipekka. Da går så klart heksen ned veldig fort, så det er greit.
Vi får ganske decent slag på tårnet. Vi får faktisk ned. Han satt ut en bombetårn. Ok, ok, ok. Vet ikke helt hvorfor han satt den akkurat der, da. Men det greit, det. Skal vi se her. Vi har... Nå har ikke jeg så veldig mye av ting her. Jeg tror vi bare setter ut en sliket. Så setter vi ut minipekka. Oi, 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 han har sånne ting, han. Ok. Skal vi se, vi klarer å sette et vildsvinritter tidsnok slik. Ballong. Da vil jeg kanskje ha litt problem. Ballong gjør en veldig mye damage på tårnet. Skal vi sjekke om vi klarer å få det ballongen så fort som mulig. Det klarte vi ikke. Og han brukte freeze. Ok, ok. Hva er det vi mister tårnet her? Det gjør vi. Men klarer vi å få ballongen ned? Det gjør vi. Nå ligger det likt. Så den ballongen er utrolig, utrolig, utrolig sterk. Ok. Skal vi se hva han kommer til å gjøre nå. Han setter ut en sliken. Den er grei. Han setter ut også nissetønner. Det er greit for min del. Jeg tenker at vi kjører minipekka der. Og en sliken. Og så setter vi opp våre bomber. Fordi det her går veldig fort ned. For han har jo heksen der. Ok, to hekser faktisk. Det har jeg hatt flaks med. Og villsvinritter. Vi må... Ok, vi kommer til å miste kanskje andre tårn også. Vi må prøve å få defendet så fort som mulig. Han kjører freeze. Skal vi se om vi klarer å få ned denne uten å miste tårnet. Ja, det gjør vi ikke. Akkurat. Dame, det var akkurat. Vi prøver å... Ja, nå må jeg bare ta og defende ganske mye fort her. Skal vi se om vi klarer å få litt damage her, da. Ok, vi kjører litt her. Må vi bare sette ut den der. Jeg tror han får ned tårnet akkurat. Ja. Akkurat! Han hadde flaks da han sparte. Men, sånn er det. Vi kan ikke alltid ha en runde. Det var veldig close, dette her. Uansett, jeg håper dere likte videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen her, eller hashtag tommel opp. Kommenter ned i kommentarfeltet med nye dekk, fordi jeg elsker å få nye dekk av dere, pluss at jeg lærer Clash Royale. Har du ikke abonnert, så kan du gjøre det, for det kan du bli en del av linseluser. Så snakkes vi til en ny Clash Royale-video. Ha det bra.